Vi i No Isolation har som mål at langtidssyke barn skal kunne oppleve det samme som alle andre barn gjennom AVM. Med mobilpant fra Telia finansierer din gamle mobil noe helt nytt. For når vi mottar midler for hver mobil som pantes, kan enda flere få sin egen AVM-robot. Få ny mobil billigere med mobilpant og støtt en god sak. Les mer på telia.no.